Riktig god ettermiddag, folkens, og velkommen til en ny flytur. Ja, og denne gangen så står vi faktisk på Kirkenes flyplass. Vi langt nord I Norge, og det fordi at dagens tur en ønsket tur. Og da tenkte jeg faktisk at jeg skulle bare slå to fluer I en smekk, og så tar vi da default KingAir C90. På tur, og et skikkelig rakkel av et fly skal man lite lenge etter, altså det her, altså jeg pleier å si at sånn default fly ja, ikke så veldig, veldig bra stort sett, men X-Plane så faktisk C90 ja, det en grunn til at jeg ikke flyr det fly der så veldig ofte, men det ønsket av en av tittere, så da må jeg jo stå til pers. Og dagens tur skal altså gå til en ønsket destinasjon, faktisk det også. To flyer I en smekk, og da sier vi da Lakselv. En flytur på cirka en times tid, for å si det sånn. Vi skal bevege oss inn I kokpitten. Det jo ikke all verden dette greiene her, for så vidt. Vi kan jo begynne med cockpit inspeksjon, som vel det enkleste å forholde seg til, I hvert fall I dette flyet her. Dører, ikke noe der I hvert fall. Ikke noe her heller, skal vi titte litt rundt omkring her da. Nei da, det ikke et eneste en eneste dør på flyet. Så de låst. Kan vi se. Så nok om det. Vi går videre. Parking brake på og landing gear kontroll nede, rødt lys. Den låst. Og throttle idle prop I fedder og fuel mixture I cutoff. Supert. Da altså cockpit inspection complete. Vi skal se litt på, skal vi se, AVI-tab, og så skal vi se litt på den flyplassen vi står på. Skal vi se, vi står altså parkert her, og rullebanen sånn at han favoriserer, skal vi se, ja, jeg ser vel ikke denne vimpelen enda, men jeg vet at han favoriserer nå begge veier, og da tar vi av på rullebanen. 23 her. Og det blir en omnidireksjonal departure. Da finner du altså da headingen 236. Det blir en 1 Foxtrot 23 rullebane. Vi står der at vi skal klatre til 2000 fot, starte turn according to ATC clearance. Så vi har ikke noe ATC, og vi har heller ikke noe initial climb, sånn at det jeg setter 12, nei, flight level 120. Og det står der. Det står der default for meg I hvert fall. Og så får vi bare krysse fingret at vi helt tatt kommer oss I mål I dag, fordi at dette flyet her ja, artig, for å si det mildt. Og hvis vi da kommer frem, så skal jeg være veldig godt fornøyd. Så, men vi kan begynne å starte å fly da, så får vi bare ta det etter hvert hvordan det går. Fuel pump on. Jeg skal prøve å gjøre dette her sånn noenlunde realistisk, men jeg må bare si at det ikke enkelte ting lar seg gjøre sånn at, sånn som her nede så har du heading og course. Og det vil si at du får ikke sett samtidig, så jeg måtte fikse en sånn view som det der, og så må jeg titte opp sånn samtidig, og så må jeg vri på den, og så ser jeg der. Og standby-grannet, det funker ikke, så nei, vi får bare prøve, holdt jeg på å si, sånn det går der. Battery switch on. Vi sjekker da voltage her oppe, vi skal ha ca. 23, det har vi. Fuel kan vi også sjekke, vi har nok fuel.
slik at vi kommer oss til, holdt jeg på å si, destinasjonen vår I dag. Inverter, jeg tar ut den der, inverter 1 on, og skal vi se, annunciation test. Hold up. Og dette ser greit ut det også. Cabin signs der, og vi kan også sette dim, og vi kan også sette den der. Vi har jo ikke noen passasjerer med oss I dag, vi kjører et tomt fly, så den grei. Beacon på, og prop levels, det setter vi da nå til full forward. Yes, det vi skal nå se etter en god start. Vi spuller opp til cirka 12. Flytter fuel-selektoren opp til low idle, venter til cirka 25, og så kjører vi opp til full idle. Tankegangen nå, I hvert fall, sånne ting. Yes, skal vi se. Nummer 2, og vi starter nummer 2. Følger med på den her. 9, propellen går rundt. 12, low idle. Venter vi litt der. 25, full idle. Masterkorsen bryr oss ikke noe om. Cirka 70 gir oss en stable der, med røffelig rundt 13,5 på proppen. 1300 RPM da. Skal gi oss en stable der. Supert. Ignition off. Den. Right. Nummer 1. Starter. 10. 11, 12. Low idle. Det fint. 20, 21, 22, 23, 24, 20, 25, full idle. Full idle. Der, 70, venter på proppen kommer opp. Cirka røffelig 13,5, 1350 vel eller noe sånt. Det 13, ja, 1350, ja, visst det. Og vi har en call stable. Generators 1. Åh, jeg hater den headchecken der. Og generators 2 on. Og avionics on. Da må vi også huske å sette på her nede. Skal vi se. EFIS on. Elevator trim on. Og rødde boost trenger vi vel ikke. Skal vi se, den står greit. Yaw damper skal på. Vi setter opp den der, og setter opp litt lys også. Ikke minst, det blir jo fort mørkere her etterhvert. Low instrument. Det vel for så vidt greit ut der, tror jeg. Crossfit til auto. Og EFIS on, ja. Transfer fuel pumps til auto. Og auto. Og skal vi se, cabin temperature mode, skal vi se, det vel til auto, der. På
får vi litt luft inn. Skal vi se. Det var kanskje litt mye luft her. Cabin temperatur ser ganske greit ut. Bleed air valve skal være open. Auto står den. Vi kan sette den til low. Så det ikke blåser så veldig mye. Eller forresten, jeg kan stå bare på auto. Oxygen, suction, pneumatic, oxygen ser greit ut. Alt ser ok. Pressurization. Det var vanskelig ord. Pressurization. Altitude. Har ingen anelse om hva som hva her. Skal vi se. Jeg lurer på ikke dette her Nei, cirka rundt... Nei, vi satser på der, jeg tror jeg. Røffler rundt der. Eller om det den innerste, hva som gjelder. Ja. Aircraft altitude, ja, det der. Vi satser på det riktig. Og så skal vi se her... Electric trim. Skal vi se, vi skal ha røffler der, opp. Virker veldig greit. Flaps er sett. Og flight controls gjenstår å sjekke. Skal vi se. Full forward. Center. Full back. Center. Full left center. Og full right center. Full left rudder. Og full right rudder. Og center. Generators der, jeg lurer på meg ikke den, og... Nei, den kan stå på forresten, men den... Til off... Nei, det det ikke, for den skal stå på... Hvem det? Åh, jeg hater headshake der. Sånn, og sånn. Tenker jeg. Og den kan av, ja, ok. Og hvis jeg setter den på... Auto, ok, supert. Left generator grei. Supert, taxi igjen. Vi, skal vi se. Nei, da hadde jeg ikke noe på den. Skal vi se, Avitab, toggle. Her. Vi står parkert her, vi taxier ut her, det blir jo her, og så tar vi til venstre, og så backtracker vi da cirka hit, vil jeg si. Vi trenger ikke full rullbanen, det er jo 2100 meter, så cirka dit, og så tar vi av da ut på en rundveiding, og 2000 fot så brekker vi av til der. Glimrende. Jeg skal legge en ruta her. Banak Activate. Der. Distans cirka 100 nautiske mil. Den ser for så vidt greit ut. 10 nautiske mil har vi der. Så den ser ok ut. Taxi light på. Nav skal stå på, ja. Beacon Strobe skal stå på. Rikog venter vi med til vi kommer oppi der. Pilotid setter jeg på. Og alt ser greit ut. Den kan jeg for så vidt ta på. Lightning ignition grei. Ja, disse kan også stå på. Eller av forresten, sånn. Supert! Da har vi det gående. Master caution ut. Yes! Brakes released. Teste brakesa, det funket. Og så det bare å justere seg etter dette her. Trenger ikke noe trøst for å bevege seg omtrent. Det veldig lett kjørt. Bare følger den her. Jeg sjekker her. Clear right, ja. Og også clear left. Sånn at det ikke står noe på fly og venter på taxibanen her. Bare taster oss rett bort der. Supert. Rullebane 26-24. Ja, det vel... det riktig da? Nei, det ikke riktig. Det 23. Dette også sånn der...
World Editor bug. Litt av problematikken at alle sammen kan editere hva de vil. Heldigvis det folk som sjekker det, og så videre. Der ja, supert. Det clear right, og det clear der. Kirkenestaver, røkla 1-5 står klart til å ta av. Request takeoff clearance. Og før jeg gjør noe med dette her nå, den skal vi sjekke når vi kommer bort på enden der. Skal vi se hva vi har her da. Vi skal vel ta av bortover der. Ja, vi får justere dem etter hvert, tenker jeg. Bort der, alt ser greit. Alt skal den stå på. 7000 greit. VFR. Og... sånn. Vi får takeoff der. Engine er armed. Og... skal vi se. Autofeder er armed, ja. Der, armed. Og... ice protection trenger vi ikke. Lights, landing lights. Taxi light off. Ice trenger vi ikke å se etter. Transponder sett I alt. Da kan vi, og vi har fått klarering. Taxi vi oss bare ut. Der. Åh, hører knirkelyne. Det jo, den litt kul da. Taster vi, eller taxi vi bare ned her. Får ikke med oss nå. Ja, da ser du vimperen her også. Den henger rett ned. Det vil si at det nesten ikke vind. Og han kommer bak oss, så det lover bra. Den kan settes inn av. Eller GPS min er. Og her kommer... hva står det? Battery charge. Den grei. Vi lader. Tar vi bare snur her på rullebanen her, tenker jeg. Kirkenes, så vi litt heldige nå så å få litt mørkere, og så skal vi få se da den nye lyspakka jeg lager til X-Plane. Den jo ikke ferdig enda, men den jeg laget for IFR og ha fokus da på ytelse. Litt mer instrumenter jeg kan få opp, avionic panel light, få opp den lysen litt på den. Ja, ser for så vidt greit ut. Indirect light, det noe da? Ja, ok. Indirect light, det ser greit ut. Supert! Runway heading, den må vi oppdatere litt. Skal vi se. Der. Ok. Klarer vi med coursen her også. Åh, da ser jeg litt jeg bryter her da. Skal vi se. Actual. Og GPS'en der. Sånn. Oi, det var litt mye. Skal vi se. Den lister jo mot en vor. Så vi skal endre etter hvert. Ok, runway heading set. Standby set. Vi vrir denne her også til der. Passer noenlunde. Skal vi se. Bare skru opp lyset her litt. FSTIM, den grei. Og der. Taxi light på. Look forward. Øker vi hastigheten litt her. Torken med ned. Varmer opp motoren litt. Brakes released, full forward, autofeder, check. V1 er 100, V2 er 105. 80 knots, check.
V1, rotate. Positive rate, gear up. Ser etter 2000 fot nå, neste på rundt heading. Der, flap opp. Trimmer ut. Da følger vi denne headingen her opp. Fot av. Oi, sorry. Her må vi ha på, skal vi se. Ah, var den ikke der? Nei, ok. Sånn. Vi holder rundveding. Åpner directional departure. 2000 fot, skal vi se. 2000 fot coming up. 2000 fot, vi breaker av. Holder vi den der. Og vi skal ha 268. Her er litt av problematikken at du ikke ser hva du holder på med. Skal vi se. Der. Oi. Litt overkill, kanskje. Sånn. Og vi klatrer videre oppover. Supert. Taxi light off. After departure checklist. Engine. Autoignition. Nei, skal vi se. After takeoff. Gear up. Flap up. Prop levers 1900, skal vi se. Nå må jeg faktisk zoome inn litt fra den her. Så må vi rette, skal vi se. 1900. Der. Litt lavt. Ha åpen. Der. Prøv å holde den der. Sånn. Og landing lights off. Prop synchronization on. Og jorddemper er on, ja. Cabin altitude er set og checked. Så nå må vi ikke ta for mye her. Autopilot og heading. Går det? Heading, dette greiene her er ikke helt bra. Skal vi se. Heading. Det er nav da. Nav. Autopilot. Trim. Ok. Nav. Og heading. Funker det da? Ja, I hvert fall heading. Sånn. Altitude select. Time. Hva skjer nå? Nå må jeg bare følge meg her. Forhåpentligvis så går den opp til 12.000 fot. Supert. After takeoff checklist er da complete. Og vi kan zoome oss ut litt. Skal vi se. 20. Røff litt der. 75. Vi skal ha 168. Heading bay 268. Prøv å gjøre det sånn her. 268 der, tenker jeg. Se om vi kommer oss inn på riktig heading. Det gjør vi. Da kan vi kikke ut litt da. Se på at det elendige flyet, utvendig. Ser greit ut dette her. Et eller annet som holder på å laste inn her, tror jeg. Master caution, hva var det? Left engine. Battery charge, left fuel. Ok.
crossfeed. Ja, det tar vekk den da. Sånn. Det hjalp ikke en ting. Å, det var, nei, for det var ikke den. Herregud. Sånn. Off, nei. Off, der, off, der. Sånn skal det være. Kul crossfeed. Den. Ja, ok, men den skal stå på, så den skal stå i auto. Så lyset her riktig. Sånn. 10.000 nærmer vi oss. Stroba på. Nava på. Den der. NTS-en her. Kul vent. Alt ser greit ut. Ja, det skulle til å si. Var det at... ikke bruk Bing ortofoto i Norge. Det er rett og slett bare ræva, også i alle de nye simulatorene som kommer. Det er pisse ræva. Og Bing er Bing. Det er møkk, rett og slett. Her ser dere masse skyer og sånne ting. Enkelte datorer er jo bedre enn andre, men Bing i stort sett ellers. Dette er Zoom level 16. Og her ser du også patch, som patcher av ulike ting. Det er forferdelig dårlig, synes jeg. Her ser du også masse sånne patcher av, skal forestille snu eller hva den er for noe. Det er forferdelig greier. Jeg lastet den hele, jeg tok meg 33 timer. Og lasten i hele Norge, og nå skal jeg slette alt sammen. Det er bare tull, det greiene der. Heller lage noe som jeg ser litt bedre ut. I hvert fall sånn, på det store og det hele. Jeg vet ikke hva, dette er skyer på kartet. Bing, det er forferdelige greier, altså. 12.000, her skal det holde. Mest sannsynlig så må vi ta altitude hold her, tenker jeg. Altitude. Og trimmen skal rette seg ut. Altitude hold der. Nei, altitude. Trim der, altitude. Der skal være. Sånn. Supert. Da skal vi holde den hele veien og 82 nautiske mil til. Estimated er da 23 da, ifølge denne her. Flight level 100, checklist, recognition light er off, ja, den skulle egentlig vært satt på den. Og hvor skulle den ha vært satt på hen? Recognition light. Ja, prop level skal nå komme til 1700. Da zoomer vi inn der. Vi på cruise. Sånn. Merkelig nok så har dette flyet her også holdt seg rimelig bra. Enn så lenge i hvert fall. Prop level 1700, cruise power er sett. Cruise power, skal vi se. Det er begge som setter det her, sånn cirka da. 96. Der. Og 96 på den. Gir oss en fin cruise speed her. Røffler rundt 180. Vi skal da ta oss ca. 50 minutter fra start til finish, inklusiv ca. 15 minutter på bakken, så ja. 6 grader er temperaturen ute her, det tror jeg neppe, men ja, vi får være her. Vi får bare late som disse her skyene her er på en måte nede i daler eller et eller annet sånt, så ser det kanskje litt bedre ut dette grann her, altså. Maken til opplegg, altså. Beechcraft KingAir C90 er jo et gammelt fly i dagens marked, holdt jeg på å si. Men det finnes mange av dem ennå.
Ja, jeg favoriserer 58, det gjør jeg. Også 350 synes jeg helt fantastisk. Jeg har ikke... Jeg tror jeg litt høy den interior-greien her, så... Da så kjører den litt rann. Jeg har ikke, rett og slett ikke tatt også... kjøpt meg disse nye... Den nye KingAir-en i det hele tatt. Og det egentlig litt rart, fordi at jeg gikk og siklet på den jæklig lenge. Og... Ja, jeg vet ikke. Jeg har bare rett og slett ikke kommet til det, altså. Rett og slett. SDA inne. Jeg kan egentlig tune på toeren, så den grei. Den står inne der. Ja, Avitab. Skal vi se, vi kan bare fjerne disse her, egentlig. Og så kan vi sette ENNA. NA, NA. NA. Der. Too many results. Banak, ja, det den vi skal ha. Banak, frekvense den. Rullebane uten ILS, det trenger vi ikke, i hvert fall ikke vi. Jeg har ikke tenkt å prøve meg på noe RNAV-approacher enda, i hvert fall, med dette flyet her. Nå jeg bare fornøyd hvis jeg klarer å komme fram. Den for så vidt grei. I kan vi få fram her da, weather, location, Berlevåg. Ikke fram nå her, Tover, Atis, heller ikke noe her. No weather information for Banak. Kan vi sjekke den online da? Hva den sier for noe? Jeg har ikke noe... Nei, det trenger jeg ikke. Vi har ikke noe vær heller, så det helt greit. Det spiller egentlig ikke noe rolle hvem vi tar. Vi bare velger oss en arrival. Egentlig heller ikke det. Vi tar en approach. Og kjører oss inn på ILS på rullebane 34. Som ser for så vidt sånt ut. Det som greit å tenke på her at inbound course 3.44. Og det kan vi prøve å sette. Hvis vi klarer å få til det. Skal vi se. 3.44. Oi, kan ikke zoome for mye, for da ser vi jo ikke en ting. 3.44. Hva har vi der da? Course 3, nei 2.75. 3... Å herregud for et kokkelurum. Skal vi se. 3.44. Og det det der. Hæ? Nei, hva som skjer nå? Hvorfor følger den ditt da? Det jo ikke meningen. Er det sånn trykket der? Å, hei. Ja, nå må vi ta... Hvorfor skjer det der da? Heading? Han gikk på course den der. Course. Hvorfor det? Merkelig hele dette flyet her altså. Utrolig merkelig hele flyet. Vi får bare komme oss inn på riktig course igjen. Vi har jo hatt oss en tur her nå da. En S-kurve. Det det jeg sier. Ikke prøv å finne et eller annet tullball her nå. Nå gjennomfører vi den turen her, og så sier vi oss fornøyd med den. Der da. Her kommer lyset på, faktisk. Når du setter på... Det var en artig bevegelse. Er det skinner herfra da, kanskje? Nei, artig. Vi skal ha 268, og vi har... course. Prøver der vi. 268 gir oss der, cirka. Ok, flott. Nei, vi skal ikke prøve noe course. Vi tar en visual inn mot der, tror jeg. Er tryggeste i dette tilfellet her. Vi kan få litt andre vinkler her, skal vi se.
Jeg vet også var det noe som hadde ønsket seg, så da prøver vi å sette oss ned her litt og kikke litt ut av vinduet her, tenker jeg. Sånn. Kunne programmert den her til en knapp, men ja, enn så lenge. Nei, det er ikke akkurat noe bra modell dette her. De har ikke lagt så veldig mye arbeid i det. Her er det jo faktisk en dør, da. Da var det likevel, da. Supert. Da har vi i hvert fall på den. Å, her kan vi også skru på hover. 44.1 til kick. Flapland er der, ja. Skal vi se her da. Prock. Select approach. Nei, vet du hva, jeg tør ikke å prøve på dette her, altså. Select approach. Enter. ILS 25. Enter. Vektor. Ok, load da. Approach. Activate approach. Activate vector to final, da, tenker jeg. Approach. Activate. Nei, det skal vi ikke til activate approach, nei. Vi skal til activate approach to final, så... Skal vi se, da må vi vel switche over ganske mye, tror jeg. Sånn. Skal vi se, der. Få opp den sånn, jeg tenker jeg. 3.44. Nei, andre veien forresten, sånn. Prøv å svinge oss litt inn der, da. Fått opp noen frekvenser heller. Jeg skjønner ikke hvorfor den peker langt borti der da. Flightplan her da. Ok. Vi kan ta... Egentlig vi kan ta ripim. Skal vi se. Sånn. Den. Nå flyter den. Activate. Sånn, tenker jeg. Der har vi den. Og så skal vi da switche den tilbake igjen. Skal vi se. Opprett der. Call scan skal jeg ikke prøve på engang, altså. 3.47. Ja, det var ikke så ille den der. 3.44. Inntil approachen her, ja. Så vi bruker den bare som en sånn her... rådata type ting. Skulle ønske det ble litt mørkere, kunne vi sett litt av den der lysmoden også. Ja, vi får bare ta det sånn det blir. Det er vel sola i hvert fall oppe her oppe i nord, da. Det er jo bra. Klimrende. Back course. 54. 48 nautiske mil igjen. Kan vi snart begynne å descende. Briefing, ja. Vi kan ta, skal vi se. Og der. Missed approach. I climb straight ahead to distant 1. BA, then turn right to intercept and follow radial 156 her, radial 156 til Banak. Inbound to VOR, ja. Ok, Banak VOR, så da må vi ha den. Og Banak VOR, da skal jeg fylle den. Skal vi se. Eller finne den, skal vi se. Banak VOR. Da må jeg ta low route. Banak VOR er 111. 111 Banak, skal vi se. 111 er der. Og setter vi den inn der.
Og setter også 111 der. Sett på den. ILS, ja, nå skal jeg ikke begynne med dette her. Lock loss er 108,3. Vi kan sette den, men... ja, jeg har ikke flytt dette flyet nok til å prøve meg på... disse her instrumentapplåtsa. Og innbeheding er 3,44. Minimum er 18,97. 18,97. Og vi da A, så det 2,86. Noe minimum her, det får jeg, vet, jeg får vel ikke satt, tenker jeg. I hvert fall 3,500 for interceptet den der. Så vi har vel sånn cirka rundt, jeg vil tippe 120. Skal vi ta og regne litt fra den her. Skal vi se... Hvis vi nå tar, skal vi se, on og clear, og så tar vi, skal vi se. Hvis vi skal ha røffelig 100, jeg vil si 100 på approachen, jeg. Jeg vil ha 100 der, så 100 ganger vi det med, skal vi se, vi ganger det med 1 delt på 60. Og så ganger vi det med, skal vi se, 60-80. Og så ganger vi det med tangens, og så hvor er, hva er tangens? Skal vi se, hva slags, hvor bratt er den egentlig? Skal stå en eller annen sånn her da. 3,50. Tangens 3,50. Og da får vi 550 feet per minute er det vi skal ha når vi treffer dette punktet der. Da setter vi ja, egentlig da skal vi bare ha 550 cirka der nedover, og da følger vi glidesloppen ned. Så enkelt er det. Airport, tar vi opp den nå da. Flyplassen her, vi lander på 34. Hvis vi rekker A og B, det gjør vi mest sannsynlig. Og så det her. Skal vi se, og da parker vi egentlig bare på toeren her, tenker jeg. Sikkert dette her GA-flyplassen da. Det kan vi jo for så vidt sjekke. Her gjør det ikke. Håper du sjekket det. Nei, vi satser på gate 2 her vi. Eller i hvert fall et eller annet der. Jeg ser ikke noe mer om dette her GA-flyplassen. Det jeg faktisk ikke sikker på. Ja. Vi får se. Hvor langt er vi her nå? 32. 2,48. Vi må faktisk begynne å turne litt. Skal vi se. Tørne litt der. Vi skal også sette en ny høyde, skal vi se. Ned til 6000 fot. Og hvis jeg gjør sånn, skal vi se 6000 der, sånn. Langt er vi unna, 30, vi kan vente litt, ja. Hvis vi får en stødig der. Vertical speed. Hvis jeg gjør sånn her da. Ja, ganske stødig den her da. Sånn. Begynner vi sakte men sikkert å gå ned. Descent. Briefing er complete. Presentation er set. Cabin altitude, det må jo bli da...
Ja. Jeg vet ikke hvordan de gjør det der, altså, I det hele tatt. Men her tror jeg faktisk vi kan bare kjøre på, egentlig, og kjøre på en gang til. Der står jo faktisk også 1500, nei, det gjorde det ikke. 500, jeg går sakte rolig nedover. Kan faktisk ha 800 og vi. Sånn. Holder seg veldig bra nå, må jeg si, altså. Overraskende. 2.43, vi kommer jo inn på her. Og så jeg pin her, ikke. Her FF35. Hvordan ser det ut da? FF35. Approach, bare ta en eller annen her da. Arrival. En mic, går den til... Nei, det ikke det. Skal vi se, vi må bare dritte den. Og ta den. FF35 er jo lokalisar, BA, ingenting der, BA bare. FF35, nei. FF35. Final... Her. Banak der, så... Ja, vi får bare se hvordan dette greiene her går da. Hvis ikke så får vi bare ta oss et par runder rundt der og så lande visuelt, vil jeg tro. Men vi 20 nautiske mil, vi må fortere ned, faktisk. Sånn, kommer oss ned i hvert fall på rundt 1100. Vil det gå opp litt grann og skal vi se, 800. Der, vi kan sette power litt grann, hjelper til med det. Sånn. Den greit. Descent der. Flight level 100 det vi på nå straks. Får vente litt. Battery charge grei. Det betyr bare at den full. 180 en fin fart. Kan se kikke litt ut igjen vi da. Det jo ikke så ofte vi gjør. Her det jo... Ja. Ortofoto hadde dårligste kvalitet. Men det gir vel bare sånn litt bedre inntrykk, tror jeg. Sorry. Da fikk jeg jage hikke her også. Av alle ting man skal oppleve. 1, 2, 3 borte. 9000. Lokaltrykk, det har vi har ikke real weather på, så lokaltrykket det der. Tar ingen sånne store sjanser når det gjelder disse her. Jeg tror faktisk vi skal prøve å få komme oss litt dit, ja. Prøve å tvinge oss litt inn på der. Sånn. Skal vi se. Nå har vi ikke avtapp her, altså et kart her da. Nei, da må vi jo faktisk helt ut av dette her da. Nei, ok. Nei. Avtapp. Hjemme sånn og kart. Skal vi se. Map. Der, og ny logo. Oi. Det var litt mye. Lakselv. Lakselv. Jeg har ikke hvordan uttale dette grannet, men... hvor det en da? Så kartet av Norge, der har vi Lakselv. Og flyplassen der, altså vi kommer rett. Vi kommer rett inn på 35, vi. Så det veldig greit. Nei, da må vi komme oss ned. Da må vi komme oss ned, folkens. Trimmer vi ned. Og vi kutter farten litt. Sånn. Noglende likt der.
Ja, noen fell bort her også, som vi må passe oss for. Vi skal ikke for langt ned. Det er viktig. Og det ser vi vel kanskje på, på disse her. Airport. MSA er, skal vi se, MSA er 4006 i hele den retningen der, så 4006. Ser jo lovende ut forløpig i hvert fall. Vi skal i hvert fall begynne å slakke av litt på farta. Blir flaps 40 landing. 6, vi kan nå gå helt gå ned til 3000. Der. Vi skal svinge oss litt inn der. Banak er på. Så er det denne callscreen her, den skulle jeg gjerne likt å få opp. Calls er 3.44 i hvert fall på denne her. 3.44, så røffler rundt der. 3.40... 3.45, 3.44 der. I hvert fall på den, så kommer jo der humlepungen her, som jeg ikke tør å røre på. Så den får vi bare se hva som skjer. Jeg vet i hvert fall det at vi skal snart svinge oss inn. Og der er vi vel flyplassen i sikte. Så vi svinger oss litt inn der. Og disconnecter APU'en der. Sånn. Slakker farta av. Drop levers er full forward. Skal vi se hvor vi har lærerne. Sånn. Sånn, og before landing checklist, landing gear. Jeg venter litt med den, skal vi se. Der. Der, flaps the approach. Supert, her har vi rullebanen. Begynner å se litt av lyset kanskje. Sånn, 3500, der har vi den. Og hvor er distant her nå da? 15 nautiske. Hva er det jeg sa? 500 cirka. Røffelig der. Gear down. 120. Slakker av helt på farta. Trimmer bare ut. Og tar opp farta igjen. Vi alt for høyt, egentlig. Vi må litt lenger ned. Under det der. Before landing, ja. Flaps er 40 to go. Prop full forward, landing lights er on. Og engine, ikke anti-ice, det skal vi ikke ha. Vi skal ha den, ja, og den ser greit ut. Og 90, nå får vi litt lav fart her, så vi må komme oss opp i fart. To hvite, to røde, ish, der. Vi må ha litt der. Vi skal ha cirka 90 når vi lander. 1000, we are stabilized. Missed approach altitude er... ja, hva var det? Hva var det? Missed approach climb er... 4000 er det.
Okej. 4000. Då vi se. Åh herregud, ska vi hålla på med detta nu? Kom igen då. 500. Ja, dritt igjen. Åh, här träffar jag fjället. Förbannad handshake. Här har vi mer kraft. Och trimme. 400. Sånn. 200. Ja, här synker vi igenom. Vi må ha mer kraft. Ja, det en dårlig approach dette her. Forbaskade headshaken. Ikke klarer å få holde den I ro. Her må jeg fikse på etterhvert. Og ikke for mye der. Flaps ute. Sånn. Prøv å holde 90 cirka der. Ser 2-4 røv I alt for lavt. Holderen der vi, til vi der. Begynner å se litt av lyset der også, faktisk. Å, krenger og står det bare å være her. Der har vi to hvite, to røde. Vi litt på siden av profilen. 4005. Kanskje kan prøve på nytt. Der, 4000. Sånn. Begynner å bli litt høyt. Flaps 40, set. Landing light set. Prop levels full forward. Landing light på, ja. Så da vi klitt land. Kom igjen, det rakker da med et fly, altså. Sånn ja, dette lover bra. Små justeringer her. Kun små justeringer hele tiden. Vi litt høyt, vi må litt lenger ned, små justeringer, slakke litt av på gassen. Der, to hvite, to røde. Finner også et punkt på rullebrann. Det var litt kult at man har sånn her audio på dette grannet, det skal jeg si. Prøv å holde den der, looking good. Check, minimums, land. Først der, jeg ser bare som en stor åpen plass, rett og slett. 90, vi litt lav på fart. Her ja, supert. Jeg holder den der. Slakker litt av. 50, så ikke over threshold. Der. Nydelig landing. Annual braking. Supert. Der har vi den. Sånn. Bremser vi helt opp der. Efter landingen der. Skal vi se. Og vi trimmer bare ut. Skal vi se. Kom og se, gjøre en ting og se samtidig, det jo veldig greit. Sånn. Landing light off. Taxi light. Oi, hei, nå må vi følge med hvor vi kjører den. Taxi light der. Sånn. Det noe mer vi har glemt da. Landing light strobes off. Der. Og så taxi inn til parking. Vimperen akkurat det samme her. Så vi tar det midterste sånn som vi sa. Hva det står her da? Aviation et eller annet. Nei, det så mange flyplasser vi burde fiksa I Norge, altså. Det uten tvil. Man skal bare ha tid til å gjøre alt sammen. Det en ting. Jeg spørte en sånn der norsk designergruppe som tok vare på alt dette her. Og så taxi oss bare bort her.
Og så stopper vi der. Supert. Og parking brake er sett der. Parking brake er sett, ja. Avionics er av. Og EFIS er av. Setter vi der. Skal vi se. EFIS er av. Jeg kan også slå av, oi, slå av den. Skal vi se. Precision mode selector. Precision mode selector. Flight track, det var jo selvsagt ikke på Precision Mode Selector. Hadde vi den å se da? Hadde vi det? Skal vi se, Precision Mode Selector er greit. Supert, mixture too low. Feather. Propeller. Sånn, vent off, lead air off, opp med den, og nav light off, beacon off, pilot heat off, autofeeder off, og off på den. Cutoff, prop levers, feathers, ja, fuel pumps er off. Sånn, og den går til off. Og generators, en off, to off. Og inverter off. Der, supert. Da ser det for så vidt greit ut. Battery switch, off. Airplane er secure, og vi kan lure oss inn der og velge den ned der. Og så bare fortsetter vi ut av flyet. Sånn. Oi, den forsvant jo veldig fort. Skal vi se. Sånn. Der tenker jeg. Skal vi se. Ja, før vi gjør noe med den der da, så kunne vi jo for så vidt. Vi kan ta opp den døra der igjen, så kan vi ta en replay på landingen. Det kunne vært artig. Det jo faktisk noe som jeg ønsker også. Så nå får man den døra oppa. Hallo! Hello, Mr. Door. Der. Au! Smalt midt i panna. Skal vi se. Flight. Replay mode. Der kanskje. Skal vi se. Sånn. Sånn, shift 3. Jeg kommer nær. Åh, var ikke ille den her da. Var ikke ille den egentlig. Så i hvert fall veldig fin ut da. Det er helt sikkert. Den så veldig, veldig fint ut. Og hvis jeg... Flight... Toggle replay mode. Prøv en til da, skal vi se. Der. Oi. Oh, stopp. Der, og så view fra external, fra tower da, for eksempel. Ja, jeg bare tar den opp litt sånn her. Jeg ser jo ikke en ting her da. Hvor har du den da?
Der kom den. Sånn. Ja da, vi godkjenner den der. Vi godkjenner den der. Toggle replay mode. Sånn, supert. Da vi I gang. Og, eller ikke I gang, da vi ferdige med det for I kveld. Jeg kan vise dere den der, faktisk. Jeg kan vise dere den der lyset. For de som lurte på hvordan det var, kan jeg gjøre det litt mørkere. Her. Ser du her? Ser du her, folkens? Ja, ganske mørkt her da, skal vi se. Sånn. Ser du flyplassen og sånne ting her? Ser du at det litt mørkere? Kanskje sånn? Nydelig. Jeg ikke ferdig med den enda. Og helt mørkt så blir det sånn. Men han lagd for performance. Og det akkurat det jeg hadde tenkt til å gjøre med dette her. IFR. Hva det står da? Santa, et eller annet Santa der. Nei, og det var det jeg hadde tenkt å gjøre med den moden her, å få lage en litt for performance og sånne ting, så at det går an å bruke det. Supert, folkens! Det var en grei flytur. Overlevde, uten tvil. Vi står I Lakselv, som da en requesta flyplass. Check! Hopper han som så på det husker at han har tipset om det, for det var jo en stund siden. C90 også et ønsket fly å fly. Og håper nå at alle sammen har fått en litt innblikk I den, og så det bare å takke for meg, og ønske hjertelig velkommen tilbake på en ny flytur. Liker du videoen, så trykk på den like-knappen der, det vel en indikasjon på at du liker videoen, that's it, og ikke nok med det, men send meg gjerne en kommentar, eller send meg en PM om du ønsker invitasjon til Discord-serveren, så når du meg og kan spørre om det som Supert! Ha en fantastisk fin dag videre. Ha det godt!